Hei! I denne videoen skal jeg fortelle deg litt om refleksjonsvideo som eksamensform. Jeg heter Magnus Nord, og jeg har hatt ansvaret for utvikling av de 7 MOOC-studiene på Høgskolen i Østfold. Og på 5 av de 7 studiene bruker vi refleksjonsvideo som eksamensform. Opprinnelig, den første gangen vi lagde dette i 2016, så var det en løsning for at jeg som dyslektiker faktisk skulle kunne gå gjennom hundrevis av eksamensoppgaver. Men i ettertid har vi sett at dette her gir en positiv effekt, både for at det går raskere å vurdere de, og studenten er veldig fornøyd med denne undervisningsformen. Generelt er studentene ganske fornøyde på dette studiet, og vi tror at mye av grunnen til det er eksamensformen. Når vi spør studentene, så sier ca. 75% av studentene over en 4-årsperiode at de er fornøyd med video, refleksjonsvideo som eksamensform. Og når vi spør dem om hva de kan tenke seg som sin neste eksamensform, så svarer ca. 80% at de kan godt tenke seg refleksjonsvideo og et produkt som eksamensform i fremtiden. Det vi sammenligner med er jo typisk et 10-siders refleksjonsnotat og et produkt i forbindelse med dette. Det viktigste for å få til denne eksamensformen er at du har gode vurderingskriterier, og jeg kan ikke stresse det nok med at her må du jobbe mye med å få gode vurderingskriterier, som er på en måte de spørsmålene som studentene skal besvare i refleksjonsvideoen. Jeg har lagt ut 2 eksempler her på 2 av våre eksamener, som består i at studentene skal lage et produkt og en refleksjonsvideo inntil 10 minutter. Min kollega Sven Andreas Horgen på Universitetet Sørøst-Norge, som har vært sensor en del år på disse studiene, sier at han sjelden eller aldri har opplevd at sensorene har vært så samstemte i forhold til når man skal bestemme karakter. Det blir nemlig veldig transparent at man ikke kan det man skal fortelle hvis man er i denne settingen og skal prøve å forklare det i en refleksjonsvideo. Studentene våre har også beskrevet dette her som en muntlig eksamen, der dagsformen og eksamensnerver ikke påvirker resultatet. Her spiller altså studenten inn en videofilm. Det vi ofte anbefaler, det er at man gjør dette i flere etapper, ikke spiller inn én video på 10 minutter, men spiller inn korte klipp og setter det sammen til en film som så lastes opp i LMS-et, for vår del Canvas, som dette leveres inn i. Så til spørsmålet, hvordan får du dette her rent teknisk? Det du trenger, det er en programvare som både spiller inn skjermen, der ofte studenten viser en PowerPoint, og et programvare som spiller inn det som kalles et talking head. Jeg er i denne videoen her en talking head. Det du ofte da legger talking headen nede i høyre hjørne, samtidig som du viser frem noe på skjermen, for eksempel gjennom en PowerPoint. En annen fin måte med at man har med talking head, det er du også sikker på at det er den ekte studenten som besvarer denne eksamensoppgaven. Det verktøyet som våre studenter bruker er Screencast-O-Matic. Screencast-O-Matic, det finnes i en gratis versjon som du kan spille inn i videoer opp til 15 minutter. På Høgskolen i Østfold så har vi proffversjonen av Screencast-O-Matic gjennom tjenesten Studio i Canvas. Da kan studentene spille inn videoer av skjermen med et lite bilde av seg selv nede i høyre hjørne. Og et annet tips fra min side, vær absolutt i forhold til hvor lang tid denne videoen skal være. Det er nemlig veldig urettferdig overfor studentene hvis du sier 10 minutter og godtar 13 minutter. Du får sagt ganske mye på 3 minutter når du bruker video og har planlagt godt på forhånd hva du skal si for noe. Vi har gode erfaringer med å ta denne eksamensmetoden og flytte over i altså 4 andre fag som vi har flyttet det over i, og vi synes det fungerer ganske bra i de fleste settinger som vi har prøvd det. Så nå er det opp til deg. Kanskje du har lyst til å prøve refleksjonsvideo som eksamensform.